Hører du meg? I disse tider finnes det flere viktige spørsmål vi bør stille oss. Hvordan kan du og jeg og våre venner og våre barn lide på at det vi ser på TV og hører på radio er sant? Hvordan vet vi at våre dikter er våre egne? Hvordan kan vi være sikre at de små røstene kommer til tals i stedet for å skremmes til landet? Jeg kan tale om hør. Det finnes en menneske vi kan takke for det. I denne menneske vi kan takke for nye for tid. I denne menneske vi kan takke for at vi har en valmøylighet. I denne menneske som gir oss et alternativ i kritikken og kortsiktighet. I denne menneske vi kan takke for at en vanlig dag kan bli dag. En dag reser oss ut til visen. Jeg har en kraft. Det finnes bare ett ord som gir denne menneske rett. Hjelp. Takk.